En av de største snakkesene nå på starten av året har vært Early Access-spillet Slay the Spire, som du finner på Steam. Egentlig har spillet vært tilgjengelig siden november i fjor, men har havnet i søkelyset nå mye på grunn av streamere og youtuberer. Og det er ikke vanskelig å skjønne hvorfor. Spillet er en glimrende og lett forståelig blanding av et roguelike og et kortspill, litt som om du blander Darkest Dungeon med Hearthstone. Men i stedet for å bygge din egen kortstokk før man begynner, er kortene ferdigplukket basert på hvilken figur man velger, og man utvikler heller kortstokken etter hvert som man bekjemper fiender i løpet av spillet. Man begynner en spilløkt med å velge blant en av to figurer, i hvert fall akkurat nå. Det ser ut som de skal oppdatere spillet med minst en ny figur etter hvert her. Du har The Ironclad, som byr på nærkampskort, og så har du The Silent, som du låser opp ganske kjapt, som har mer fokus på kort med gift og debuffs og den typen ting. Deretter får du tilgang på et kart som viser deg en del forskjellige rom. Du velger det første og går oppover, og så velger du hvilken vei du vil gå etter det. Som regel byr de rommene her på et basketak med en gruppe fiender, men noen ganger kommer du over skattekister eller kortforhandlere som du kan kjøpe nye kort av. En gang iblant oppstår det også små hendelser som representeres i tekstform, der du får mulighet til å ta valg for å påvirke hva som skal skje. For eksempel kan du få valget mellom å gi slipp på et knippe gullmynter eller å ta litt skade. Når man bekjemper fiender i rommene, så får man en liten sånn belønning på slutten, i form av gullmynter, et nytt kort, og gjerne en trylledrikk. De trylledrikkene kan du bruke for å helbrede deg selv, eller skade fiender, eller gjøre andre ting. Du har også relikvier, som er gjenstander som kan la deg trekke to ekstra kort, for eksempel, i begynnelsen av en kamp, eller som kan gi deg immunitet mot enkelte debuffs. Spillet er delt inn i tre akter, og på slutten av hver akt møter du en sjefsfiende. De her kampene er som regel litt mer utfordrende enn en røkla du har kjempet mot før det her, og de har alle sin egen gimmick som du må få teke på for å beseire dem. Til syvende og sist handler Slay the Spire om å bruke de ressursene du har til rådighet til enhver tid for å få overtaket på fiendene, som du må gjøre gjennom planlegging og en liten smule flaks. Du må se an situasjonen og tenke på hva fienden ønsker å gjøre, noe du faktisk vet fordi det vises med et ikon over hodet på dem. Og så må du bruke de kortene fra handa som gjør at du kommer best mulig ut av situasjonen med minst mulig skade på deg. Når du kommer lenger og lenger inn i spillet blir fiendene vanskeligere å håndtere, og du må egentlig belage deg på å dø, faktisk. Det grafiske uttrykket er veldig finpolert allerede, selv om spillet i Early Access. Og alt fra animasjoner og lyder passer godt inn i hele denne dystre situasjonen. Vel, bortsett fra akkurat den lydeffekten her. Jeg vil si at det er absolutt verdt å prøve spillet nå, så får vi se hvordan utviklerne bygger videre på det fundamentet de har etablert her. Slay the Spire kan du plukke opp i Early Access på Steam, og det koster 110 kroner. Spillet oppdateres jevnlig, og planen er å slippe det ferdige spillet i løpet av året.